Da er Hødd G14 ute av Nordicup etter å ha tapt 2-0 for FC Trops fra Brasil. Og hva har du å si etter en fantastisk reise med laget? Nei, jeg er fornøyd med guttene. Vi møtte dessverre litt for god motstand i dag. De var hakket bedre enn oss. Så, men vi hadde noen små sjanser der. Vi hadde redding på streken der på 1-1, så, nei 1-0, så litt småsurt. Ja, på 1-0, du kommer på en corner. Er det litt for fysisk overlegne, kanskje? Eller er det... Nei, vi er bra fysikk i laget vårt, så det var litt ikke helt med der. Så vi er litt, norsk. Vi er ikke rå nok inn i boks. Det skal vi lære deg. Og da snakker vi om midtstopper Ørnflø, og dere er ute av Nordicup. Hvordan opplevde du kampen mot Trops fra Brasil? Ja, det var litt bedre enn oss, og vi skulle ha gitt litt mer. Vi var ikke tøffe nok. Nei, for på corneren der for 1-0, så er ikke dere helt med. Nei, glipper litt markeringer. Litt for norsk, som man Geir sier. Ja. Hvordan er Nordicup våre? Det var gøy. Høydepunkter da, du skårer jo 5 mål som midtstopper. Her må frispakke på TV-kampen. Ekstra deilig mot Molde, liksom. Ja, knuse Molde. Hva spillere synes du har utmerket seg, hvis det er lov å si på en sånn lag? Nei, jeg synes de som har vært bra med oss i år, de har stått frem. Vi er litt for ujevne trapp, sånn totalt sett, så gjør at vi ikke er gode nok i dag. Men det er mye bra å ta med seg.